Det blir en veldig spesiell dag. Dette jo ikke hverdagskost at du får en treningsøkt med en verdensmester og olympisk mester. Så det klart at dette da natt og dag. Jeg hadde nok sittet på en kafé nå. Kanskje hatt en kaffe og en liten bolle. Og ja, han varmer opp, ja. I dag jeg første PT-økt med Jonathan. Hallo! Hallo, mister! Jeg nysgjerrig på Jonathan. Jeg tror vi må være effektive. Jeg tror han må ha intensitet. Jeg tror han må kjede seg minst mulig. Jeg tror den verden han kommer fra en sånn verden hvor ting skjer jæklig kjapt. Og så vet jeg ikke om det forventningen hans, men det finner ut. Det å være på treningssenter i et par timer, det sånn, det gnagesår å gjøre. Men at vi kan være på et treningssenter i 45 minutter, og at vi liksom har grindet, og jeg blør, det jeg med på. Jeg kan bare si det høres ut som du og jeg er ganske på nett allerede. Hva er det jeg sa nå? Det jeg gruer meg til er jo det PC jeg tror jeg får. Vi kjører i gang oppvarming 10 minutter, og så møtes vi i styrkerommet etterpå. Spent på intensiteten spesielt, da. Men det jeg gleder meg til er jo den der motivasjonen han kommer til å gi meg. At jeg får treningsglede, håper jeg da. Det fem øvelser. Rumpa ned, ned til ca. 90 grader her. Stangen skal opp hit. Opp der. Senker den ned. Touch i gulvet. Opp. Herfra så skyver vi beina gjennom gulvet. Løfter oss opp. Ned med rumpa. Dra den opp på skulderen. Dytter den over. Ned. Bytte arm. Opp. Over. Ned. Finn en OK-posisjon på stangen. Rolig ned. Knærne. Fint. Fin bevegelse. Strålende. Kjører du bare 6 her, bare for å kjøre det. 3. 4. 5. 6. Sitter fint. Bevegelsen er inne. Ikke noe problem. Kjør 6. 4. 5. 6. Bra. Neste. Verdens verste. 4. 5. Nydelig. Klokkereint. 5. 6. Bra. Nydelig. Den var ganske tung, altså. Vil du ha lettere? Nei, jeg vil ikke. Hvis du mener det, skal jeg ta det. Nei, jeg mener ingenting. Jeg mener at du bestemmer. Men du tror du klarer 6 repetisjoner med den? Ja, ja. Da kjører vi den. Siste øvelsen. Bra. Og så legger den ned. Bytte arm. Perfekt. Jeg var egentlig litt negativ i starten. Men akkurat nå, etter at jeg har liksom kommet meg litt inn i det, så føler jeg den her, den naila jeg følte. Arli, bra. Utfordringen nå er at du skal bare gjennom raskest mulig. Men skal jeg ikke ha noen pauser? Ikke mellom de. Du skal bare gå når du er ferdig med henne, rett på neste. 5. 5. 5. Siste. 2 minutter. Puste, tørke svette og kjør. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 5, 4, 5. Her kom jævlig blikket. 7, 8, 9, 10! Vi skal ha en til. Ok. 1, 2. Jeg trodde jo at vi skulle liksom ta 6 ganger 6. Og liksom at vi ikke koser oss, men ikke det tempo vi kjørte her. 7 der, ja! 8, 9 og siste. For et blikk, altså. Vi skal roe pusten helt før vi... Så bare vi skal fokusere på pusten. Jeg er galt, altså. Jeg har jo ikke lyst til å skuffe han heller. Men først og fremst har jeg ikke lyst til å skuffe meg selv, da. Nei, jeg er dritfornøyd. Jeg er skikkelig fornøyd, altså. Jeg er skikkelig stolt. Fy faen, den er satt, altså, Martin. Men hvor har du den viljen fra? Jeg tror det er noe med barndommen min å gjøre. At jeg...
egentlig alltid blitt sett ned på. Og så vil jeg bare vise alle sammen at det ikke den jævlen her får ikke lov til. Så der tror jeg viljen min. Den viljen jeg har er vel, har veldig mye med min oppvekst å gjøre. Jeg har en annen kultur hjemmefra, hvor vi har 8 søsken. Og mine søsken, på en måte, når ikke de hørte, så ble de trua med å bli kastet ut. Og det synes jeg var utrolig tøft. Så det har jo vært også en sånn som gjør at du blir litt tøffere, da. Så skjer det noe i livet mitt, da. Og det var at jeg ble far, da, som 18-åring. Og da fikk jeg jo vite av familie og venner at dette får du ikke til. Du kommer aldri til å klare det. Du er for ung, du er... Dette er ikke noe... Og det skal jeg faen meg vise alle sammen, det skal jeg klare. Så det gjorde jeg. Da ble jeg far som 18-åring. Det er vanskelig når du er 18 år og holder deg skjult for familie, venner og skolen. De trengte ikke å vite om det, men... Så jeg bestod ikke videregående. Men jeg måtte ha jobb, for jeg hadde jo barn og forpliktelser, så fikk jeg jobb i statens kantiner, som en sånn matportør. Og det endte med at den interessen og viljen da, ble så stor, for jeg mestret det. Jeg jobbet så mye da, for å bli en god kokk. Så da jobbet jeg litt freelance, og jobbet blant annet på Stadtholdegården hos Bent Stiansen, og så jobbet jeg litt hos Eivind Hellstrøm på Bagatell. Så da resulterte det til at jeg begynte å jobbe med en som heter Alex Cabiao. Startet ved Alex Sushi. Og den reisen der, den er helt ubeskrivelig. Det er nesten som jeg får gås ut når jeg tenker på den. Skal jeg være helt ærlig med deg? Denne økta hadde jeg ikke turt å introdusere til noen andre deltakere. Kødder du? Første møte. Er det sant? Det er helt sant. Faen, nå ble jeg stolt. Du er i mitt hode en fyr som kan få enorme resultater. Du har en sånn standhaftighet, bare det du har fått til i jobben din. Det er jo et bevis på at når du bestemmer deg, så blir ting ordentlig bra. Ja, nå ble jeg kry. Det ga liksom en ekstra når Martin sa at det var imponerende. Da føler jeg at da gjør jeg noe riktig. Men du, vi har en runde igjen dessverre. Vi er ikke ferdige. En til. Kjører på. Kjører på. En. To. For en økt med Jonathan. For et møte, egentlig. For en fantastisk herlig type. Og denne blir grave. Her må du grave. Jeg tror livssnitteren Jonathan i dag fikk muligheten til å kjenne på at det er greit å av og til ikke bare nyte. Og at det kan være digg etterpå. Selv om det er litt brutalt og hardt der og da. Og siste, den smeller opp. 10! Jeg gleder meg allerede til neste økt med Martin, men jeg gleder meg å trene igjen i morgen. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!